Veldig godt. Ja. Å, så snill du er som slikker meg. Å, tusen takk for at du vasker hånden min. Å, så snill og gutt. Å, ja. Så snill du er. Og så vasker du meg. Å, så snill du er. Ja. Du er så snill. Vi ser han. Nei, ikke så mye snø i dag. Kan du spise litt igjen? Ja.